Hei, jeg heter Stian og byrådsleder her i Oslo. Jeg startet med politikk da jeg gikk på videregående, fordi jeg ønsket å være med og gjøre Oslo til en enda bedre by. De neste 4 årene så er jeg opptatt av at vi skal jobbe mer med skole og utdanning her i byen. Vi har allerede skapt Norges beste skole i Oslo, men det er ikke nok. Vi må ha ambisjoner om at Oslo-skolen skal bli blant Europas beste. Selv om Oslo er en trygg by, så er det fortsatt mye som kan gjøres for at Oslo blir en enda tryggere by. Jeg mener at vi trenger flere politifolk i Oslo, ikke færre, og vi må etterlyse flere politifolk i våre gater og ikke akseptere at det stadig blir færre. 12. september er det valg. Jeg håper at du stemmer Høyre, så Fabian Stang kan fortsette som hele Oslos ordfører, og at jeg kan fortsette som byrådsleder her i Oslo. Ha et godt valg!